Ja, jeg befinner meg nå ombord i Arkona 410 hybrid, og vi er på en transportetappe fra Oslo til Son. Nå passerer vi straks Drøbak. Vi er ute og seilt i cirka 2,5 timer, eller seilt og seilt, vi har motorseilt, for denne båten her har elektrisk motor. Vi har litt dårlig tid. Elektriske motoren, den går helt stille. Men batterikapasiteten er ikke god nok for å gå hele veien fra Oslo til Son. Så vi har fyret opp aggregatet. Så aggregatet står og humrer og går på lavt lydnivå. Aggregatet er på ca. 18-19 hester. Men lager ikke mer enn... Den skal egentlig lage opp til 6 kW. Men nå så står den og lager, produserer 4,5 kW. Og når da elektriske motoren står og går på det samme kraftuttaket, så går båten ca. 5 knop. Men nå med litt duk oppe, så gjør vi 7. Og det er deilig. Litt vind i rumpa er bra. Det som er hjernen her, det er det displayet der. Ja. Og det tallet jeg ser på, det er det som viser om det går positivt eller negativt. Ja. Og der er batterikapasiteten, ser du, der er temperaturen. Ja. Og nå går det minus 32 ampere ut. Nå kan jeg gå ut og spille litt på gassen, så kan du se hvordan den der går opp og ned. Mellom 0 og... Dette kan være fremtiden. Kombinasjonen elmotor og seil er egentlig ganske genialt, især om man er glad i å seile. Problemet er at motoren er litt mindre kraftig sånn når det gjelder å gå mot grå sjø og motvind. Da blir rekkevidden betraktet dårligere. Men på et lettdrevet skrog som dette her, så er elmotoren ekstremt effektiv. Ut fra havn så prøvde vi litt forskjellige turtalsområder, og når motoren gikk trakk 1 kW, så hadde vi en fremdrift på 3 knop. Så det, i lave hastigheter så skal det nesten ikke noe energi til. Men skal du pushe den over 6 knop, så krever du mer energi. Henrik, nå er dette andre sesongen din med en hybridbåt. Hvordan er dine erfaringer etter første sommeren? Nei, for kystseilas så er den løsningen som vi nå har vist seg å være veldig bra. Vi har batterikapasitet på 80 kWh, og det er ikke mer enn at det kan lades fra en av de standard ladestasjonene som finnes på alle marinaene nedover langs kysten. Så vi har nesten ikke brukt diesel. Vi har brukt rundt 50 liter diesel på hele sesongen. For vi har veldig ofte ligget i havner og ladet batteriene om natten. Og i den grad vi har hatt behov for motor, så har vi hatt nok kraft. Vi har et par timers drift på batteriene, og det er nok i massevis til å komme ut av havn. Og med servicestrøm når vi er ute. På lengre strekk så har vi da, og med god bør, så har vi fått lading mens vi seiler. Så vi har målt ca. 800 watt lading når vi seiler i rundt 7 knop. Men vi skal fortsette eksperimenteringen. Vi tror at vi vil kunne generere opp til 1,5 kW når båten går mellom 8 og 9 knop. Via propellen? Via propellen. Lade fra propellen. Altså en vanlig sesong for oss er mellom rundt 250 timer. Ja. At vi er i fart. Og i 2015 så var faktisk 50% av den tiden for dieselmotor. Ja. Og det endret seg radikalt, for vi la oss over vanene våre, det må vi også si. Og seilte mer og kjørte ikke så fort som vi kanskje gjorde før. Så det er en annen måte å bruke båten. Du har også gode erfaringer med å motorseile, litt sånn som vi gjør nå. Ja, det er jo nesten et sånt perpetuum mobile, for man føler at man får veldig mye glede av litt motoreffekt hvis du har seil oppe. Og noen sier at man lager sin egen vind, og det er jo selvfølgelig en fiksjon, men det er noe i det at med et lite drag i luften og seilen oppe, så kommer du fort av gårde med bare noen få hundre watt på elektromotoren. Thank you.